Dette skjedde i forrige episode på Bjerga Hotel. Du får den servicen du betaler for. Det er jo derfor det er så billig her. Jeg tror meg og der kunne blitt en god saus. Få se bare du skal helt hjem. Fina! Du har jo ikke dusjet. Du må jo, vet du, spile oppdrettsanlegget også før du bader her. Ok. Jøye meg. Dokumentarserien Bjerga Hotel tar oss med på innsiden av hotellets mange vegger og gir et usminket bilde av de ansatte og gjestenes dagligliv. Vi skal bli bedre kjent med resepsjonisten Kåre. Jeg kan si at mitt slagord er veldig enkelt. Kunden hø kjeldent rødt. Taxisjåføren Rune har jobbet for hotellet i snart 15 år. Hei! Fina! På kjøkkenet er det kokken Wenche som er sjefen. Jeg spurte jo, Kristoffer. Ja. Badevakten Arne er pensjonist og har viet hele sitt voksne liv til svømmehallen. Står du her og forteller meg at jeg er en dårlig badevakt, bare fordi at jeg ikke kan svømme? I vår serie skal vi få møte Finn Gunnar, som har bodd på hotellet mer eller mindre fast i 4 år. Det eneste så bra med dette hotellet, det er at jeg bor her. I dag får resepsjonisten Kåre et uventet besøk på hotellet. Se her, ja. På mange måter. Ja. Det var dere, ja. Ja, ja. Dere hadde bestilt hotellrom for kun 3 timer. Ja, ja, stemmer det. Ja, kan jeg få lov å spørre hva som skal skje? Ja, nei, vi har bestilt så bare for nøkkelen. Ja, men det er vel helt åpenbart for meg at dere skal ikke sove. Ja, ja vel, hva du tror vi skal? Nei, på mange måter, det er helt åpenbart. Jeg og kamera, dette. På dette hotellet har vi altså moral. Så dere kan bare komme dere rett ut igjen. For sånt vil vi ikke valgt med slikt miljø. Så kan bare gå. Vi aksepterer ingenting sånt. Forsvinn som en vind, og kom gjerne tilbake sitt pulsekinn. Du vet det at de to der skulle ikke sove her. De var garantert spioner fra et annet hotell som skulle filme okka rom for å herme etter vår stil. Hva skulle de ellers med det kamera? Stamgjesten Finn Gunnar er ikke fornøyd med dagens mat og lar frustrasjonen gå ut over kelneren. Ja, nå har jeg fått middagen, og jeg må si jeg er helt makeløst over i det. Her har jeg fått makrell i tomat, blandet med agurk. Det er katt og hysa. Og så har dere gitt meg altså kjeks. Ser jeg ut som en drettunge på 3 år? Mannfolk eter ikke kjeks. Her har jeg fått salatblader. Salat, det ser jeg ut som kanina. Og så har jeg fått laks, som ser ut som han lukker ut i hele natt. Du kan ringe brandvesenet, politi og sykebilen. Jeg kommer aldri til å betale regningen, og jeg krever en beklagelse. I'm sorry, could you say in English, please? Jeg vet du hva! Du vet det at du blir jo så produsert at jeg kunne tatt hele hotellet og hevet ut forbi prekestolen. Taxisjåføren Rune får i dag en hyggelig tur til flyplassen. Ser man det. Ja, hvor skal du hen? Flyplassen, takk. Flyplassen, ja. Ja, nei, det er klart at ja. Det er jo, det er mange som flyr, men det er jo dyrt å fly, ikke sant? Jeg er jo redd for å fly, så jeg setter meg jo alltid helt bagerst i flyet. Sant? Du har jo aldri hørt om en fly, så ryggen i en fjelltopp. Så, jeg må lese noen dokumenter her, jeg. Du må lese dokumenter, ja. Fina! Det er jo dokumenten som gjør at du tjener penger, nå.
Det er jo selve lønnen og drivkraften og selve olje i maskinerier, vil jeg sagt. Du trenger ikke være rakettetterforsker for å vite det. Tror du det heter rakettforsker? Fina! Altså, min jobb er jo det du også kan kalle livsviktige, ikke sant? Uten drosjen stopper Norge. Sant? Det er jo mange som tror det at du bare, ikke sant, sitter en uke på sånn kurs, og så hiver du på deg en sånn drosjejakke, og så bang, så er du drosjesjåfør, ikke sant? Og så enkelt er det jo. Fina! Runa meg er, Runa! Hei, mamma! Jeg kan ikke snakke med noen kunder i bilen. Ja, det er så lite sånn forretningssviske med hele veien. Nei! Jeg kan ikke kjøre deg på pola! Nå må jeg legge på. Du, er du single? Ja, ja. Den som tier, den samtykker. Jeg har dobbeltseng, jeg. Nei, det er bare tull. Jeg har hunden, jeg. Det er mye godt selskap i hunden. Den er liten også, den hunden jeg har. Sånn afrikanske buhund. Så penger spart, penger tjent. Før hadde jeg jo kaniner, men det er jo så utrolig lite selskap i kaninene. Så jeg spiste den opp. Heisan! Nei, du vet at de smaker jo akkurat litt kylling, men det er litt sånn løgnere konsistensiens. Men du er jo sånn forretningskvinne. Sånn rent sånn i fjor, hvordan lå du an på skattelisten da? Hallo? Hallo? Hun var jo så fin i hun der etter. Hun kunne jo bare springe som hun ville for meg. For jeg gidder jo ikke å lage noen situasjoner og brenne bruene. For plutselig så ser jeg hun igjen på en nattklubb. Ikke sant? Og da er det jo... Fina! Kokken Wenche har i dag grønnsaker på menyen. Ja, Kristoffer, i dag, Kristoffer, skal jeg lære deg litt, Kristoffer, om grønnsaker, Kristoffer. For det okay. Er viktig med grønnsaker, Kristoffer. Ikke sant, Kristoffer? Ja. Og det er viktig. Her har vi en grønnsak, Kristoffer. Hva er det for noe, Kristoffer? Jeg vet ikke helt hva det er for noe. Ja, det må du jo vite. Det må virke grouten av. Når du er så voksen, Kristoffer, så må du jo vite hva det er, Kristoffer. Det er en kohlrabi, Kristoffer. Okay. Ja. Ja. Hvorfor? Altså, jeg forstod det var kål, men hvorfor rabi? Hvorfor heter det rabi? Ikke gjør deg så grautnavn, Kristoffer, så vært deg litt oppi, Kristoffer. Det ser spøkig ut, Kristoffer, når du er så oppi etter, Kristoffer. Ja. Grønnsaker er viktig, Kristoffer, i alle norske retter i matvarer, Kristoffer. Okay. Det bruker vi i alt av mat, Kristoffer. Ja. Nå kan du jo vite meg, Kristoffer, hvordan du skjærer gullerot, Kristoffer. Ja. Kan du bare begynne å skjære gull? Nei, det ser spøkig ut. Kristoffer. Ja, er det feil? Ja, det ser spøkig ut, Kristoffer. Ja. Du må skjære skikkelig. Nå har jeg helt øvig til Kristoffer. Hvordan du skjærer gulleroter, Kristoffer. Okay. Hva var du hette igjen? Kristoffer. Kristoffer var det, ja. Du må skjære på en skikkelig måte, Kristoffer, for det der, dette kan du ikke, Kristoffer. Ok. Nei, ja, det er jo tøft om hvis meg og deg kunne vært deg gode gullerot sammen, Kristoffer. Nei, jeg bare tuller med deg, Kristoffer. Må ikke vært deg flau, Kristoffer. Okay. Men det ser spøkig ut, Kristoffer. Ja. Det ser spøkig ut. Ja, det gjør det. Du vet at det, og ikke vite hva en kohlrabi er, da ble jeg overgitt. Men når du har det gule håret oppe på toppen av det, så ble jeg litt charmert av. Ja, det ser spøkig ut. Badevakten Arne har fått besøk av en instruktør som skal hjelpe han med å friske opp kunnskapene. Du vet at jeg har reddet mange mann jeg her. I bassenget der, en 10-12 mann har jeg reddet opp igjennom. Ja. Det er kjempebra det der, Arne, altså. Det er imponerende. Ja, det er. Men det er jo noe det gjelder, så det er bare å hoppe ut i. Ja. Ja, her. Ja, her. Gjøye meg. Ja, ja. Du kan jo svømme. Ja. Ja, så altså, står du her
og forteller meg at jeg en dårlig badevakt. Bare fordi at jeg ikke kan svømme. Ja, jeg gjør jo det, Arne. Ja, du gjør det. Gjøye meg. Ja, gjøye meg, sant? Ja. Jeg kan se poenget, ja. Det kan jeg. Men de kan jo strengt tatt ikke fly, de som flyr fly heller. De kan jo ikke fly. Men de får lov å fly. Sikkert litt dyp i den, men det er nok et poeng i øyet meg, ja. Dette får du se mer av i neste episode av Bjerga Hotel. Mouse in room. This is no good. Nei, faen nå! Nei, jeg kan ikke kjøre deg til Pola! Og så sitter det et gedigent ausekar her, så jeg må legge på! Jeg synes jo det blir feil, for det er jo... Ja, men det har ikke de jo stemmerett, vet du. De er jo lærling, det visste de jo. Ikke skapet deg å være til Groundhouten nå. Dette hotellet er jo bare satt opp for å plage folk. Well, baby, let me be your loving teddy bear. But you change around my neck and leave me anywhere and let it be your teddy bear. I don't wanna be in line, 'cause I get played too rough. I don't wanna be a Tyler Tiger. Played too rough. Ok, kamera går. Vær så god. Se her, ja. Se den porno-dronningen. Nei, jeg må ikke si sånn.